Ved årets kommune- og fylkestingsvalg gjennomføres det for første gang et forsøk med elektronisk stemmegivning. Hvis du bor i Bodø, Bremanger, Hammerfest, Mandal, Radøy, Re, Sandnes, Tynset, Vefsn eller Ålesund, kan du stemme via internett. Selv om dette er et forsøk som gjelder utvalgte kommuner, vil stemmegivningen være like reell og gyldig som en stemme levert i valglokalet. For å stemme elektronisk trenger du en datamaskin som er koblet til internett, en mobiltelefon, og du må være registrert som bruker på Min ID. Hvis du ikke har brukt Min ID tidligere, må du registrere deg før du kan stemme via internett. Mobiltelefonnummeret ditt må også være registrert i Min ID. Gå inn på evalg.stat.no. Ved nedlastning av siden vil maskinen din automatisk søke etter de riktige innstillingene som er nødvendige for at du skal kunne stemme elektronisk. Hvis du får en feilmelding og ikke kommer videre, ta kontakt med vår brukerstøtte. Nummeret ser du her. Når du er inne på velkomstsiden, kan du velge mellom flere språk, og du kan velge størrelse på teksten. Hvis det er noe du lurer på underveis, kan du lete etter informasjon under spørsmål og svar her på siden. Hvis du ikke finner svar på det du lurer på, ta kontakt med brukerstøtten. Fra velkomstsiden blir du ført til innlogging via ID-porten og Min ID. Trykk på Velg-knappen og tast inn ditt fødselsnummer og passord, og klikk på Neste. Du blir så bedt om å taste inn koden du har fått på SMS eller fra ditt PIN-kodebrev. Trykk Bekreft og du har logget inn. For å komme videre i stemmeprosessen, må du samtykke til at mobiltelefonen din blir brukt. Nå er du kommet til oversikten som viser hvilket valg du har stemmerett til. Du stemmer til ett valg av gangen. Her viser vi deg først hvordan du går frem for å stemme ved kommunestyrevalget. Etter å ha gått inn på kommunestyrevalget, kommer du inn på oversikten over partiene og gruppene som stiller til valg i kommunen din. Velg det partiet eller gruppen du vil stemme på, og trykk deretter på Vis stemmeseddelen. Å stemme via internett gir deg selvsagt de samme mulighetene for å gi personstemmer til kandidater, som om du stemmer med papirstemmeseddel i et valglokale. For å komme deg videre, må du derfor først bestemme deg for om du vil gjøre endringer på stemmeseddelen ved å gi personstemmer eller ikke. Hvis du ikke vil gjøre endringer, trykker du her. Da kommer du til denne siden, hvor du kontrollerer stemmeseddelen din før du sender den inn. Hvis du derimot vil gjøre endringer, trykker du på denne knappen. Da kommer denne siden opp. Her ser du først listen over alle kandidatene som stiller til valg for det partiet eller gruppen du stemmer på. Ønsker du å gi personstemme til kandidater, klikker du i ruten til venstre for kandidatens navn, slik at den blir markert med en hake. Du kan gi personstemmer til så mange kandidater du vil. Du kan også gi personstemme til kandidater fra andre partier eller grupper i din kommune. Disse kandidatene kan du finne enten fra nedtrekkslisten over parti eller i nedtrekkslisten over kandidater, sortert alfabetisk. Når du så går videre, kommer du til siden hvor du kontrollerer stemmeseddelen din før innsendelse. Du kan når som helst gå tilbake hvis du vil gjøre endringer. For å sende inn stemmeseddelen, trykker du her. Det kan ta litt tid før stemmen din blir registrert, så det er viktig at du ikke skrur av maskinen eller lukker vinduet mens din stemme registreres. Når stemmen er registrert, får du denne kvitteringen med beskjed om at du straks får returkode på mobiltelefonen din. For at du skal være trygg på at din stemme har blitt registrert korrekt, kontroller at koden du får per SMS er den samme som på valgkortet du har fått i posten. Hvis returkoden ikke er den samme som koden på valgkortet ditt, er det viktig at du straks kontakter brukerstøtte på telefon 800 38 254. Du har nå avgitt din stemme ved kommunestyrevalget, og kan gå videre og stemme ved fylkestingsvalget. Her vil du få en oversikt over hvilke partier og grupper som stiller til valg i ditt fylke. Velg det partiet eller gruppen du ønsker å stemme på, og trykk på Vis stemmeseddel. Da får du opp stemmeseddelen til partiet eller gruppen du har valgt, og kan igjen velge om du vil gjøre endringer ved å gi personstemmer til kandidater eller ikke. Hvis du ikke vil gjøre endringer, trykker du på denne knappen. Da kommer du til denne siden, hvor du kan kontrollere stemmeseddelen før du sender den inn.
Hvis du derimot ønsker å gjøre endringer, trykker du på denne knappen. Her får du en oversikt over kandidatene som stiller til valg for det partiet eller gruppen du stemmer på. Ønsker du å gi personstemme til kandidater, klikker du i ruten til venstre for kandidatens navn, slik at den blir markert med en hake. Du kan gi personstemmer til så mange kandidater du vil. Til slutt kommer du til denne siden hvor du kontrollerer stemmeseddelen din. Du kan når som helst gå tilbake for å gjøre endringer. Når du klar og sender inn stemmeseddelen, får du dette vinduet. Det kan ta litt tid før stemmen blir registrert, så det viktig at du ikke skrur av maskinen eller lukker vinduet mens din stemme registreres. Når stemmen registrert, får du denne kvitteringen med beskjed om at du straks får returkode på mobiltelefonen din. For at du skal være trygg på at din stemme har blitt registrert korrekt, kontroller at koden du får per SMS den samme som på valgkortet du har fått i posten. Hvis returkoden ikke den samme som koden på valgkortet ditt, det viktig at du straks kontakter brukerstøtte på telefon 838 254. Stemmegivning på internett åpen fra 10. august klokken 09.00 til og med fredag 9. september klokken 23.59. Du kan stemme så mange ganger du vil elektronisk, men det den sist avgitte stemmen som gjelder. Du kan også stemme på vanlig måte i valglokalet, enten i forhåndsstemmeperioden eller på valgdagen. Stemmer du med papirstemmeseddel i et valglokale, kan du bare stemme én gang. Stemmesedlene du leverer der vil i så fall være de gjeldende, og alle elektroniske stemmer du avgir blir slettet. Trenger du hjelp, kan du ringe brukerstøtte på 838 254. Godt valg!